gikk jeg for sånn. Hvor mange du drakk etter en sånn der... Oi, oi, jeg var liten da. Jeg var 3 år. Så var mamma og pappa, de hadde drevet å blande noen sånne greier. Før jeg hadde lagt meg. Eller etter jeg hadde lagt meg da. Og så, jo, og så, jeg var den første som våkna, de hadde ikke ryddet det etter seg enda. Og så det var sånne røde greier, jeg husker ikke helt hva det heter, men det er sånn rødt, så jeg tror det var saft. Så jeg var drakt da, og jeg var 3 år, så jeg ble full. Jeg var 3 år. Nei, var det ikke sånn der rødvin da? Nei, det var, hva heter det? Cocktail. Jo, det var det. Jo, da var det, vi må fylle noe. Jeg besvimte, ja. Jeg så på TV nå, så det var bare, jeg skulle reise meg opp. Så gjorde hun sånn her, jeg strakk meg mens jeg stod. Først så bare svartnet, og så bare kjente jeg at jeg dunket her. Du reiste meg fort, så blodet for fort ned fra hodet. Og så hadde jeg kjeft mot tennene. Så da ble det her, at jeg truffet gulvet rett mot tennene. Er det derfor du har noe om... Nei. Når Oldmar med var 10 år. 10? Ja, 9 eller 8 eller sånn da. Oldemor hadde vært 10 år? Ja. Det er lenge siden. Oldemor som var 8 år, så hadde foreldre henne satt sånn der rødt sånn der etsende, vet du. Sånn etsende ting på bordet. Og så hun trodde at jeg var saft da, så hun... Jeg har sagt litt lærere. Jeg har det. Jo, og da, det var sånn du var etsende her. Ja, liksom. Ja, det var sånn, ja, syvelsen da. Og hun trodde det var sånn saft, at hun drakk sånn glass med det, eller sånn. Hva er det her? Hva er det du sånn? Ikke jeg her? Hvorfor ikke jeg helt oppe i glass? Ikke meg. Hva ligger jeg her? Hva ligger du her? Nei, jeg tror ikke plassen her. Sånn? Jo da, det blir det. Jeg kan da fjerne dem. Jo da, det blir det. Hvis dere ligger sånn der da. Fjern mat. Se her. Hvis dere... Hvis dere ligger her da. Ok, jeg vet om dyne. Nå er klokka 3:30. Ti over halv fire. Ja. Er det det, altså? Er det 3:30? Klokka er 8:08. Neida. Ida! Nei, Ida er ikke her. Ida er ikke her, da. Hæ? Stratos. Det er stra. Gjør det. Nei. Jo, Alice! Han kjører inn. Alice! Jeg så det ikke. Filmer du? Ja, nei. Jo! Nei, jeg har det ikke! Alice, oi! Åh, jeg bruker filmen! Ikke film da! Jo! Alice! Gjør det nå! Alice, gjør det! Alice, sier det! Sånn her! Jeg klarer ikke, men du smiler! Ja! Gjør det nå! Film meg da, du! Og så tar du sånn hår og sånn siden Barton er det. Nei! Gjør du da? Nei. Jo! Nå gjør du det! Jeg så det! Jeg ser det ikke! Alice, du kan få sånn... Gjør sånn surmunn og sånn. Du ser skikkelig trist sånn. Nei! Jo, sånn klovnetrist. Klovnetrist. Da. Jeg klarer ikke når det flyr jeg. Ikke. Da. Du får lurt på om du bare... Nei. Da.
Hva er det egentlig prøve på? Sånn? Klovnpuss, så. Ja. Vanja kan til det. Her er altså Vanja. Hei. Hei. Hva ser du sånn? Vent da. Hei. Jeg ser ikke ut. Du ser ut. Å, herregud. Jo. Hva er det for noe da? Jeg leker Marita når du sitter med hesten. Og skriver når jeg skriver til deg. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Hva er det for noe? Hæ? Fyre betaler andre fyre. Nei, det var ikke det nå da. Det var ikke det nå. Altså, vis da. Hva er det? Gud. Hei. Melkesyre kina. Hva er det for det? Vil jeg gjøre deg? Jeg fikk melkesyre kina. Å, herre. Jeg bare... Jeg redde oss bare. Halla. Halla. Halla, da. Nei, nå skal vi si halla samtidig. Nå skal vi si halla samtidig. 1, 2, 3. Halla. Halla, Bala. Halla, Bala. Du tør til deg. Her er det noe galt. Det var morsomt. Ida! Nei! Jo! Det er ikke lov.